Takk, president. Svar i høringen om endringer i barnehageloven er svært tydelige. Bare en av ti kommuner støtter regjeringens forslag til de mest radikale endringene i barnehageloven, avskaffelse av nasjonal sats for finansiering og kommunenes makt til nedtrekk i plasser. I sitt svar på mitt skriftlige spørsmål 1343 antyder statsråden at mange har misforstått. Med så tydelige motbør hos kommuner, eiere, ansatte og foreldre, kan det være at det er regjeringen som har misforstått betydningen av likebehandling i barnehagesektoren? Statsråd Nordtun. President, høringen om forslag til nye regler om styring og finansiering av barnehagesektoren ble avsluttet 1. februar. Kunnskapsdepartementet går nå gjennom høringsinnspillene, og jeg kan forsikre representanten om at jeg er opptatt av å sette meg grundig inn i de ulike synspunktene. Målet er at unger i hele landet skal ha et likeverdig barnehagetilbud av høy kvalitet. Først så må jeg oppklare at det er feil at private barnehager i dag finansieres etter nasjonal sats for driftstilskudd. Det store flertallet av private barnehager har driftstilskudd som gjenspeiler gjennomsnittskostnaden ved å drive en kommunal barnehageplass i den aktuelle kommunen. Nasjonal sats brukes i noen svært få kommuner som ikke har kommunale barnehager. President, regjeringen vil at et nytt og forbedret regelverk skal likebehandle ungene i barnehagene. Herunder at barnegrupper med like behov skal behandles likt, uavhengig av eier. At barn ikke skal forskjellsbehandles, håper jeg de fleste er enige i. Jeg finner det underlig at dette vekker så sterk motstand hos representanten Jønes og de borgerlige partiene. Forslaget som har vært på høring er at tilskuddet til barnehager kan differensieres basert på saklige kriterier, uavhengig av om barnehagen er privat eller kommunal. Dette sikrer reell likebehandling av barnehager i samme situasjon. I høringen foreslår regjeringen å videreføre dagens regler om at foreldre skal kunne søke om plass i de barnehagene de ønsker. Kommunene skal fortsatt legge stor vekt på foreldrenes ønsker og behov ved barnehageopptaket. Så er det en utfordring at det fødes for få barn her i landet. En del kommuner kan komme i en situasjon der de får behov for å redusere antall barnehageplasser for å ivareta et godt barnehagetilbud nær der folk bor. Regjeringen er opptatt av likebehandling og ved behov for å redusere barnehageplasser. Forslaget som har vært hørt er at kommunene ved overkapasitet skal være en begrenset mulighet til å fordele reduksjon av barnehageplasser jevnt. Ja, det er en reell uenighet om noen av de foreslåtte endringene i regelverket. Og igjen vil jeg understreke at det er viktig å basere den videre debatten på riktig informasjon om hva som faktisk er foreslått, slik at debatten ikke bidrar til unødvendige bekymringer for foreldre og ansatte i private barnehager. Jonas. President, jeg kan ikke se at statsråden svarte på mitt spørsmål, men jeg hører at statsråden er overrasket over at det har vakt motstand eller bekymring hos de borgerlige partiene, men jeg tror jeg må gjenta spørsmålet, for det er ikke bare høyrestyrte kommuner som er mot endringer i tilskudd og nedtrekk av plasser. Mener statsråden at også Arbeiderpartiet og Senterpartiet styrte kommuner har misforstått i denne saken? Statsråd Nordtun. Det er en del overordnet innspill og bekymringer som går igjen i høringsinnspillene. Hvordan noen av høringsforslagene omtales synes for meg å bero på misforståelser. For eksempel en oppfatning av at vi vil frata foreldrene mulighet til å velge barnehage, selv om dette er en bestemmelse vi ikke foreslår å endre. Jeg er selvsagt opptatt av å ta bekymringene som har kommet inn på alvor. Samtidig mener jeg at det er viktig i det videre arbeidet å vurdere hva som er reelle bekymringer, og hva som er bekymringer som stammer fra misforståelser om hva regjeringen faktisk har foreslått. Jonas. President, denne regjeringen har jo faktisk foreslått å begrense foreldrenes valgfrihet. For eksempel i Stjørdal kommune vil jo det være en stor og reell begrensning av foreldrenes valgfrihet når plasser i en populær barnehage der foreldrene søker seg til,
legges ned, og kommunen vil opprettholde plasser i en kommunal barnehage. Men det til side, president, for denne regjeringen har jo i det store skapt en betydelig uro i barnehagesektoren. Og nå er statsråden en enestående mulighet til å skape ro, og det hadde vært fint. Så spørsmålet er om hun vil legge ned stridsøksa. For det er jo tross alt ikke sånn at det bare er et fargerikt politisk landskap som er sterkt kritisk til regjeringens forslag. Også Utdanningsdirektoratet og statsforvalterne uttrykker betydelig skepsis. Så da blir mitt spørsmål, mener statsråden at Utdanningsdirektoratet og statsforvalteren også har misforstått i denne saken? Statsråd Nordtun. President, vårt forslag er at kommunene skal ha mulighet til å redusere antall barn som en barnehage er godkjent for, kun skal gjelde når det er nødvendig for å hindre overkapasitet i hele eller deler av kommunen. Kommunen skal kun ha mulighet til å redusere plasser hvert tiende år, og barnehagen skal varsles minimum 2 år før ikrafttredelse. Kommunen skal likebehandle private og kommunale ved reduksjon av plasser. Så dette vil ikke ramme ansatte i private barnehager noe mer enn ansatte i kommunale barnehager. Tidlig varsling gir stabilitet for de som jobber i barnehagene, og når kommunen får mulighet til å gjøre helhetlige vurderinger av behovet i sin kommune, er det også mindre sannsynlig at antall barn i barnehagen varierer veldig fra år til år, og det er i seg selv med for å skape forutsigbarhet for de ansatte og foreldre.